Men ikke, for jeg har jo flere av dine viser. Nei, men gutten min har du hentet idag. Du kan jo nevne en, så dra en. Så du kan uten annet? Ja. Jeg husker deg som det var i går. Det en vise du har laget? Nei. Jeg bare fant på han nu. Kjærlighetsvisa. Vær så god. Når sommerdagen ligger utover landet. Og du og jeg. Jeg tror ikke jeg skal synge. Jeg blir bare har funnet oss en arm. Og det var fire kalde pils. Fire kalde pils. Nei, jeg ikke så god på den, men det var en sankthansatt før ikke lenge siden. Jeg hadde funnet meg en fest. Så tok jeg mot til meg. Ja. Og smilte. Du hylte. Hylte. Jeg vil ha det! Så tok jeg. Men hun hadde rømt bort med en hest. Hun hadde rømt bort med en hest. Jeg hadde 10.000 sommertomta, nøkkeltrøtt og skru på seg stor sko. Nei, du skrev. Jeg hadde rømt og øret flamma, mens jeg strømte og meg samma. Det lå meg lei og var vekk. I den grad man skal... Det er veldig bra. Nei. Det er verste, ikke den biten som jeg liker best. Den der nei. Nei. Hvorfor er det nei? Hvorfor er det ikke da? Jeg har alltid hatt en liten talefeil. Ja. Men ikke så liten heller. Narum. Jeg synes det var dårlig det der. Dårlig? Ja, dårlig. Dårlig spilt, dårlig sunget. Høres ut som jeg viser Halvdan Sivertsen. Har du lyst til å spille selv? Nei, ikke tal om. Jo. Vi har enklere instrumenter. Tamburin og la den vandre. Nå. Da får du ikke om det. Nei, nå har jeg glemt teksten igjen. Jeg så deg i går på bussen. På gata. Gata. Er det ikke gata, det er bussen? Nei, jeg så deg i går på data, heter det nu. Så er vi nu sammen for livet. Så kan vi ser at det gror. Så er vi med. Sammen for livet. Sammen for livet. Men det må være forskjell. Til forskjell fra bit for bit, så klarte jeg nå overhovedet ikke å gjette noe av det du spilte. Topp for det. Veldig bra. Ja. Jeg synes du må ha poeng for å prøve. Det er viktig å oppmuntre litt. For å prøve. Det er jo sant. Ja, visst. Ja. Ja. Sa jeg at jeg synes det var dårlig? Nei, jeg sa jeg synes det var bra. Det må være rom for også de som ikke er så flinke. Ja, nettopp. Noen ganger er det også riktig oppmuntre folk til å la være, da. Bare si det som det er, liksom. Ja. Ja. Jeg tenker på en vise, Halvdan, når jeg ser Kristin nå. Du vet hva jeg tenker på? Nei. Førre dame, som du... vil jeg leve, fødde som du, vil jeg leve nu. Og førre dame, som du, vil jeg leve, førre dame, som du, vil jeg leve. Og en gang til! Ja, jeg får bro på tannet.